Nå skal jeg vise deg spillet Counter-Strike Global Offensive, ofte forkortet til CSGO. Counter-Strike er en spillserie som ble først gitt ut til PC i 1999 av den amerikanske spillutvikleren Valve. Spillet har blitt gitt ut i flere versjoner, hvor det siste er CSGO. Spillet er å finne både på PC-er, Mac og spillkonsoler, men e-sportversjonen av spillet skjer primært på PC med mus og tastatur. Spillet har en veiledende aldersgrense på 18 år. Spillet tilhører sjangeren FPS, som står for First Person Shooter. Det som kjennetegner et FPS-spill er at man ser verden gjennom et førstepersons synsvinkel, hvor et våpen er synlig nede på skjermen. Disse spillene har fokus på kamp med andre, enten datastyrte fiender eller andre mennesker. CS var en av de første dataspillene hvor man startet å konkurrere mot hverandre i turneringer, og blir sett som en av de store e-sportspillene som har holdt på med dette i nesten 20 år. En vanlig kamp i CSGO skjer på forskjellige baner, bestående av to lag, hvor det ene blir kalt terrorister, og det andre er en spesialstyrke for politiet, kalt kontraterrorister eller counter-terrorists. Her skal de forskjellige lagene oppnå forskjellige motstridende mål, som for eksempel plante eller desarmere en bombe, eller redde eller eliminere et gissel. Man vinner en kamp om man oppnår målet, eller om alle spillerne på motstanderlaget er eliminert. CSGO er et målbasert førstepersons skytespill som har et stort fokus på taktisk lagarbeid. Det krever sylskarpe reaksjonsevner, lynrask øye-hånd-koordinasjon og evnen til å lese omgivelsene og reagere på det som skjer. Lagarbeid er også essensielt for å vinne og kreve god kommunikasjon og koordinasjon i laget. Ja, her ser vi jo en klassisk Counter-Strike Go-kamp. Som du ser her, nå er spilleren inne og kjøper forskjellige våpen basert på penger de har, som er jo hvordan det er gjort i forrige kamp. Og her ser vi de starter. Det er et kart de har, som har en spesiell layout. Her ser du det står indikasjoner forskjellige steder de kan gå. Og her har de delt seg opp, som du så, og går forskjellige steder for å møte fiendelaget, for å enten bekjempe dem, eller forhindre at de når målet sitt, eller nå sitt eget mål. Så her kan du se også lagkammeratene, som skinner gjennom veggen, så han vet hvor de er. Her samme har du et minimap, som viser også hvor andre lagkammerater er på spillere. Her så du, her snakket han seg inn på en motstander og fikk eliminert den. Og da ser du også oppe, så kan du se ikoner hvor mange som står igjen på det andre laget, og hvor mange som er igjen på ditt lag. Så her ser du det forskjellige taktikker man bruker. Der kastet han en flashgranat, som kan gjøre at motstanderen har problemer med å se. Og man også kommuniserer løpende hvor andre fiender er, hvor man ser. Der ble han tatt ut. Da er han ut av spillet, og der ble spillet ferdig, for alle ble eliminert. Så her var det ikke et mål som ble nådd. Her var det rett og slett at det ene laget fikk tatt ut det andre. Så starter rom igjen. Så dette går fortløpende. Så nå har han, som du ser, valuta fra den forrige kampen basert på hvordan han og laget gjorde det. Og her er det jo også så klabert. De spiller jo flere kamper etter hverandre, hvor du blir kjent med motstanderlaget og prøver å lese hva slags taktikker de legger opp til. Så her ser du han går samme veien igjen. Og du ser også at han er opps på hjørner, hvor fienden normalt kan være. Det er nok en gang denne evnen til å memorisere og kunne disse kartene. Der tok han ut en motstander. Da ser du, da ble det en hueskall oppe der, og da er det mange som er igjen. Der ble han også eliminert, så da må han sitte og vente til resten av kampen er ferdig. Det betyr enten at de når målet sitt, eller at alle motstanderne, eller de på laget hans, blir eliminert da. Og her kan du også se at han kan skifte våpen også for hva andre har. Og så starter det, sånn holder du på. Det går rimelig raske kamper, det er heseblesende. Og du må ha, som du ser nok en gang, disse ferdighetsnivåene må jo være på verdensklasse, ikke sant? Reaksjonsevne, evnen til å identifisere motstanderne. Du ser det er jo ingenting. De ser motstanderne før de får greie å eliminere den. Jeg skal nå vise deg spillet Overwatch. Overwatch ble utgitt i 2016 av den amerikanske spillutvikleren Blizzard Entertainment. Spillet er å finne både på PC og spillkonsoler, men e-sportversjonen av spillet skjer primært på PC med mus og tastatur. Spillet har en veiledende aldersgrense på 12 år. Overwatch blir ofte kalt for en hero shooter, fordi man kontrollerer en helt som har unike egenskaper og våpen. En vanlig kamp i Overwatch skjer på forskjellige baner, bestående av to motstridende lag. Hvert lag har 6 spillere som jobber sammen for å fullføre banespesifikke mål innen en begrenset tid. Spillet har over 30 helter som man kan velge løpende mellom under spillet. Disse heltene blir delt opp i 3 klasser som er skade, damage, tank
og helbreder, healer. Det er viktig at spilleren på et lag velger heltene innenfor hver klasse og bruker de forskjellige heltene våpen og ferdigheter for å slå det andre laget. Overwatch er et målbasert førstepersons skytespill som har stort fokus på taktisk lagarbeid. Det kreves raske reaksjonsevner og presis øye-hånd-koordinasjon og evnen til å lese omgivelsene og reagere på det som skjer. Her ser vi en vanlig kamp i Overwatch. Her ser du de to forskjellige lagene slåss. Det ene laget skal inn og stå lenge nok på ett sted, som det andre laget må forsvare. Her ser du også litt sånn kaotisk natur. Her ser du forskjellige heltene med sine forskjellige utseender og ferdigheter. Her ser du det laget vi ser nå, der han kan se hvor teammatene sine er. Så han kan komme og hjelpe deg med sine spesielle ferdigheter. Her ser du der et våpen. Du har nede her så står det hva de ferdighetene har, hvem taster du må trykke på, og hvor lenge cooldown de har. Altså noen av disse her tar tid før du får lov til å bruke det hver gang. Her ser du, her angriper de motstanderne, og det er veldig mye som skjer. Så her kommer nok en gang dette her med reaksjonsevne, taktikk, samarbeid. Her ser du laget holder seg sammen og presser mot dette punktet. De må prøve å holde. Her ser du, her brukte de en ferdighet som beskyttet de. De fikk eliminert noen på motstanderlaget, og nå prøver de. Her ser du, der nede er dette punktet som du ser lyser, som de må stå og holde. For da kommer de videre til neste punkt, som de må presse mot. Så de må holde disse punktene i kartet for å vinne, mens motstanderlaget de vil jo forhindre det. Så her ser du det andre laget igjen angriper for å forhindre at de får holdt dette punktet, sånn at de kan vinne med å forhindre det. Og her ser du denne spilleren vi ser på. Det er en healer, så hun bruker sine egenskaper for å hjelpe de andre på laget for å holde energien deres oppe, så de ikke dør, så de kan fortsette angrepet. Så det er nok en gang ser vi de forskjellige klassene og rollene må spille annerledes for at laget skal få mest mulig ut av ferdighetene til de forskjellige heltene. Fortnite er et spill som ble først utgitt til PC i 2017 av den amerikanske spillutvikleren Epic Games. Spillet er å finne på både PC, mobiltelefoner og spillkonsoler. Spillet har en veiledende aldersgrense på 16 år. Spillet består egentlig av tre forskjellige spillmoduser, men når spillere da snakker om Fortnite, så mener de primært moduset Fortnite Battle Royale, som man kan spille gratis. Fortnite tilhører sjangeren Battle Royale, som blander overlevelse og utforskningselementer sammen med evnen til å finne utstyr og våpen, men spillet tilbyr også spilleren evnen til å samle ressurser, så man kan bygge konstruksjoner for å nå nye steder eller beskytte seg selv fra andre spillere. Fortnite Battle Royale har blitt en stor kulturelt fenomen med en stor gjennomslagskraft, og det blir regelmessig oppdatert med nytt innhold. En vanlig kamp i Fortnite Battle Royale går ut på at 100 spillere blir slippet ut på banen fra en flyvende buss. Enten så kan man spille alene eller i lag som består av 2, 3 eller 4 personer. Fortnite er et overlevelsesspill hvor siste mann eller lag vinner når alle andre er eliminert. Spilleren starter med minimalt med utstyr og våpen, og må derfor jakte på bedre utstyr rundt omkring på banen, men også samle ressurser så man kan bygge konstruksjoner. Fortnite er et tredjepersons skytespill som har stort fokus på taktisk tenkning, både som lag og alene. Det kreves rask øye-hånd-koordinasjon, evnen til å tenke kreativt, siden man må bygge konstruksjoner for å overleve, og man kunne lese omgivelsene for å se taktiske muligheter og fiender. Her ser vi en typisk kamp i Fortnite. Her ser vi spilleren bruke byggekonstruksjonsmulighetene, som kan se ganske... Og her ser du motstanderen. Det er ganske litt sånn... ser litt intenst. Der fikk han tatt den, så han brukte byggemuligheten for å få oversikt og ta ut. Her ser du nok en gang dette her med, vi kaller for lute, det å ta motstanderens våpen, ammunisjon. For som sagt, Fortnite er jo et Battle Royale-spill, så du har ikke mye utstyr, og du må liksom hele tiden få bedre utstyr. Her ser vi en annen spiller kommer inn. Du har også mulighet til å bruke for eksempel kjøretøy som bil her, og her går det i trefning igjen. Og de prøver å ta hverandre ut, og nok en gang bygginga, som er kanskje det som skiller dette spillet ut fra andre Battle Royale-spill. Som du ser her, det er ganske hektisk. De bygger til himmelen her, og det er jo for å beskytte seg, men også for å komme til den andre. Så her er nok en gang reaksjonsevne, fingerferdigheter, tenke kreativt. Der fikk en tatt den igjen.
få tilgang til utstyret, og nå jobber han seg mellom disse 100 andre spillerne, ikke sant? Og vi ser også her oppe er minimappet, så vi kan se kartet og også zona. Du ser sirkelen, så han innenfor zona nå, og jeg vet han i hvert fall trygg for den. Men det betyr også at andre spillere sannsynligvis enten her, eller kommer trekkende inn. Så noen gang må han plassere seg på et område, nå ser han se på det store kartet, for å prøve å forutsi hvor andre spillere vil komme inn, sånn at han kan ta de ut eller komme seg unna. Så det er et spill som til tider kan være intenst på grunn av disse skuddvekslingene, og så er det rolig igjen, for du må vente på andre spillere og prøve å gjemme deg så du kan få overtak på dem når de kommer inn. Jeg skal nå vise deg spillet Rocket League. Rocket League ble gitt ut i 2015 av det amerikanske spillutvikleren Psyonix. Spillet er å finne på både PC, Mac og spillkonsoler, og e-sport-versjonen av spillet blir spilt på samtlige spillplattformer. Spillet har en veiledende aldersgrense på 3 år oppover. Skal man beskrive Rocket League og hvem sjangerne tilhører, kan man best beskrive det som fotball, men med rakettdrevete biler. Det er med andre ord et sportsspill som har stort fokus på spektakulære og gravitasjonsbrytende ballspill. En vanlig kamp i Rocket League består av 2 lag som har opp til 4 spillere på hvert lag som styrer hver sin rakettdrevet bil på en fotballbane med vegger og tak. Man må ved hjelp av bilen sin slå en overdimensjonert ball inn i motstanderens mål. Bilene følger ikke fysikkens lover, så man kan både hoppe, kjøre på veggen og skifte retninger i luften. Men man kan også få en fartsøkning som gjør at man kan sende ballen fort framover, eller om man treffer motstanderens bil, så kan den sprenge. Om man sprenger, så kommer man tilbake på sin egen banehalvdel med en gang. Rocket League er et sportsspill med fokus på lagarbeid og gode enkeltprestasjoner. Det kreves sylskarpe reaksjonsevner og lynrask øye-hånd-koordinasjon for å ha god ballkontroll. Lagarbeid er også essensielt for å vinne, og krever god kommunikasjon og koordinasjon i laget for å score mål. Her ser vi en vanlig kamp i Rocket League. Nå har vi nettopp startet. Her ser de treffer den overdimensionerte ballen, og bilene flyger. Han kjører over en boost, som han får fart. Så han nå spiller en liten målvakt, og de er jo gode fotballferder ute på her. Så de dribler jo med disse rakettdrevne biler, og her ser du det gravitasjonsløse igjen, opp på veggen, og hopper. Det er kanskje nesten heading. Og her tar han over, tar boosten og kjører mot motstanderens banehavdel, og prøver, skal vi se, å få til å score. Nei, de får ballen ut igjen. Så dette er jo et spill som hvis du har litt fotballferdigheter og kunnskaper, så kommer det godt med. Og disse kampene kan gå veldig fort opp og fram. Nå skal vi se om han får... Han greide og tok ballen der, skal vi se. Nei, de får den ikke inn i mål. Dette er jo som vanlig fotball. Nei, der var en som du ser, det er også taktikk. Du ser den ene er frem og pusher, men den andre står bak for å beskytte målet. Fordi om du ikke har en keeper i dette spillet, så er det også en viktig kommunikasjon hvor du skal være på banen og se muligheter og åpninger, ikke sant? Så her ser vi alt fra at du trenger gode enkeltprestasjoner til lagarbeidet. Og der scorer de. Og da får du også så klart se en fin replay i slow motion, så du kan se det fine målet du skåret. Jeg skal nå vise deg spillet League of Legends, også forkortet til LOL. Spillet ble utgitt i 2009 av det amerikanske spillutvikleren Riot Games. Spillet kan spilles på PC og Mac med mus og tastatur. Spillet har en veiledende aldersgrense på 12 år. League of Legends tilhører sjangen MOBA, som står for Multiplayer Online Battle Arena. MOBA-spillene er strategispill som ofte er sentrert rundt 2 lag av spillere som konkurrerer mot hverandre på en predefinert bane. League of Legends blir ofte omtalt som en av verdens største e-sportsspill, med en stor spillerskare og store internasjonale ligaer. En vanlig kamp i League of Legends foregår på et firkantet kart med 2 lag med 5 spillere på hvert lag. Målet i en kamp er å ødelegge motstanderens Nexus, som er en bygning som ligger i basen på motstanderens barneavdel. Banen består av 3 veier som leder til motstanderlagets Nexus. Disse veiene blir omtalt som top lane, mid lane og bottom lane. Hver vei og baser har flere defensive strukturer, kjent som tårn, som vil angripe spilleren på det andre laget. I tillegg har hvert lag bygninger som genererer med jevne intervaller monster som går langs disse 3 veiene og angriper motstandernes tårn, monstre og spillere.
Lagene må ødelegge både tårnene, bygningene og bekjempe monstrene i tillegg til å slåss mot de fem spillerstyrte heltene for å komme til motstanderens nexus. Dør man, så blir man vekket til liv i sin base, men jo lengre kampen varer, jo lengre må man vente til man får lov til å komme tilbake. Under kampen så får heltene mer og mer erfaringspoeng og gull, som gjør at man kan låse opp nye egenskaper og utstyr, som gjør at man blir mer mektig. En kamp i League of Legends kan holde på rundt 20 minutter til over en time, avhengig av kampens utvikling. League of Legends er et lagbasert strategispill som krever en mengde ferdigheter for å bli god. Lagarbeid er essensielt, som krever god kommunikasjon med andre spillere løpende under spillet. Man har god kunnskap om heltene man spiller, og laget må legge en slagplan foran hver kamp basert på hva slags helter det andre laget har valgt. Her ser vi en tradisjonell kamp i League of Legends, som det er fem spillere som spiller på lag sammen. Og her ser du de tre lanes, så vi ser ned i minimappet her, som er veldig viktig at spillerne følger med. Og her ser du det er kamper pågår mellom spillerne og disse her dataspillestyrte monstrene. Og disse defensive bygningene. Nå så du han spilleren blir fulgt med døde, og her ser du teammates hans jakter på andre motstanderne og prøver å få finish av dem. For når du får drept en motstanderhelt, så får du erfaringspoeng og gull, som kan gi deg en stor fordel. Så her ser du, her er det 1-1, og der fikk han tatt. Her ser du også menyen. Du så han var inne og kjøpte, brukte gullet sitt med en gang, eller oppgraderte spilleren sin, som hadde større fordeler. Så her er det veldig mange lag spillere må operere på. En ting er det som skjer i sin lane, men du må følge med hva som skjer i motstanderens laner, så du kan hjelpe teammatesa dine. Og også dette her, hva slags utstyr skal jeg kjøpe, hva slags ferdigheter skal jeg låse opp i forhold til hvor kampen er nå. Og her ser du det andre laget pusher mot basen til de andre. Altså de prøver å ta monstra, de prøver å ta bygningene, for å nå denne nexuset som gjør at de vinner. Og her ser du ting går att og fram hele tiden. Altså det ser ut som de har en fordel nå, for de har kommet lenger inn i baseområdet til motstanderne, men ting kan snu veldig fort også. Men det er jo så klart at du får jo en fordel hvis du får mer eliminert motstanderne og får mer gull og erfaringspoeng, så dine helter er mer mektige. Og da kan det bli litt sånn overkjøring. Og at kampen kan bli avgjort. Så den kan bli avgjort veldig tidlig, eller den kan snu langt ute. Se her, nå er det en som har vært litt for modig, han har pushet alene. Og det gikk så vidt det gikk, ikke sant? Så det er League of Legends er et spill som kan snu veldig fort, og det er også kan fremstå som veldig kaotisk når man ser på. Noe spillet også er, som sier noe også om ferdighetsnivået på både e-sportsutøverne, men også de som bare driver med dette her på fritida. Men det er også noe med det her med mestringsfølelse og ferdighetsnivået, som er jo også at det er en grunn til at dette er en av de største både e-sportsspillene, men spillene generelt nå på verdensbasis.